I dag har jeg med meg Rune fra Rupes, og vi skal vise deg hva en APC og hvilke bruksområder den har. Så Rune, hva en APC? En APC det er en forkortelse for All Purpose Cleaner, som ja. Egentlig betyr at det et produkt som har ekstremt mange bruksområder. Ja. Det et produkt som vi kan, altså vi blander ut. Ja. Vi kan benytte det til all rengjøring fra motorvask, som vi skal se litt på her, til interiørvask I bilen. Eller vi kan benytte det til å vaske alt mulig rart hjemme. Ja. Helt avhengig av hvordan vi blander ut produktet. Ja, ikke sant? Interessant. Så dette et produkt som veldig mange kjenner til, og som kanskje en del ikke har helt tort å prøve den da. Ja. Og det finnes jo fra veldig mange leverandører, naturligvis. Kan man egentlig si at en APC det egentlig en universal rengjøring. Man kan lage det som til en universal rengjøring da. Det kan du godt si. Og det jo nettopp det fine med det at du kan spare deg for veldig mange produkter ved at du kjøper en APC, blander den ut I mange forskjellige utblandinger avhengig av hva du skal rengjøre. Om det motorrommet, badet hjemme, eller interiøret, tekstiler. Ja. Altså du kan bruke det på utrolig mange underlag. Ja. Det kan du. Så vi skal akkurat nå vise frem at du kan bruke det som motorvask. Ja. Faktisk. Og her ser dere jo hvor skittent dette motorrommet så da skal vi få det rent. Ja, vi skal vaske en liten del av det for å vise hva vi kan gjøre med et vannbasert produkt. Ja. Veldig ofte tenker vi at en motorvask, da må vi til med petrokjemi og sånne ting som det, for å løse olje og fett og sånt. Ja. Og I noen tilfeller så må vi det. Nå skal vi vise hvordan vi kan gjøre en motorvask på en ganske enkel måte. Ja. Med et vannbasert produkt som løser olje og fett. Det vi har gjort, det at vi har blandet denne M501, som den heter hos Rupes, den har vi blandet nå 1-3, altså en del kjemi, tre deler vann I her. Så vi sprayer på litt, hjelper til litt med en pensel, løser litt. Og så skal vi spyle av, og så skal vi se hvordan resultatet blir. Ja. Og det fine med å bruke et vannbasert middel, det at hvis vi ser at okay, dette ble bra, men det ble ikke helt ferdig, så skal vi ta på litt til, og så skal vi fortsette å jobbe, fordi det vannbasert. Ja. Det ikke noe petrokjemi som vanskeliggjør det. Nei. Dette jo et motorrom. Som de fleste kjenner igjen. Mm. Det blir veismuss, det blir litt søl fra kanskje litt olje, litt sånn som blir brukt. Det litt poleringsrester og sånne ting. Og stort sett så det meste av det her vannløselig. Ja. Så vi skal spraye på litt, og så skal vi koste litt, og så skal vi spyle. Ja. Vi ser hva som skjer. Spennende. Da sprayer vi på sånn her. Ja. Litt rikelig. Det et motorrom, så man skal være litt forsiktig med en del elektronikk. Men kontakter og sånt som ligger I et motorrom, det trenger vi ikke bekymre oss for. Det beregnet på vann. Ja. Altså dette motorrommet skal tåle vann i normal trafikk. Og da tåler den litt enkel rengjøring også. Mm. Det gjør den. Sånn, og for at vi skal se da litt forskjell før og etter, så skal vi ikke vaske hele motorrommet ditt nå. Nei. Det får vi gjøre etterpå. Sånn som det, bruker vi en liten kost. Hjelper vi til litt og løser litt. Vi ser jo allerede at det begynner å løsne her da. Ja da. Det jo nettopp det som litt fascinerende sånn produkt som dette her, at det løser så utrolig mange ulike typer forurensing da. Det jo ikke så mye som skal til her. Neida, nå heller ikke dette motorrommet det aller mest mørket jeg har sett. Så. Men det jo bra da. For jeg har ikke vært på det siden skotten vi laget film på det. Sånn det. Dette kan gjerne få lov å virke noen minutter for å løse skitten. Og hvis man I tvil og det begynner å tørke eller sånn,
Bare spraye mer. Og fyller litt putt til på. Ja. Skal vi vaske et helt motorrom, så et lite triks her nå for at ikke det skal dampe ut. Legg igjen lokket. Ikke sant. La lokket ligge igjen. Ja. 2, 3, 4, 5 minutter. Lokk opp, og så spyler vi. Ja. Så nå skal vi finne fram høytrykken, og så skal vi spyle den delen her. Ja, da har vi spilt. Ja, det gikk så det grein det. Det gjorde det. Ja. Det ser jo veldig bra ut. Ja, det ser vi jo. Vi ser jo veldig godt her. At ja. Her blir alt smuss bort. Her det jo veldig lett å se det også. Selv nå på våt motor. Ja. Når vi ting syns litt mer selvfølgelig når det tørker helt opp. Mm. Men allerede nå så ser vi at veldig mye av smusset er forsvunnet. Ja. Det vi ser at det henger litt igjen her, vi var kanskje litt forsiktige. Ja. Det kan hende vi hadde litt lite på, eller at jeg ikke fikk børsta godt nok. Og da, som jeg nevnte her, det noe av det fine med å bruke en APC som motorvask. Ja. Det jo nettopp det at vi kan nå gjøre oss helt ferdig med en gang. Ja. At vi brukte et petrokjemisk middel nå, ja. Som veldig mange gjør, så måtte vi vente til motorrommet var helt tørt, før vi kunne hatt på petrokjemi igjen. Ikke sant? Fordi de ikke blander seg med vann. Ja. Et vannfortynnbart middel, en APC, eller også det finnes mange vannbaserte produkter til dette her. Men det fine med et vannbasert produkt, sånn som denne M501, er at vi kan nå fortsette umiddelbart for å gjøre oss helt ferdig. Ikke sant? Så vi kan, bare for vår skyld, prøve litt til her borte. Her var det litt smuss igjen. Det ikke så rart, siden det rundt oljepåfyllingslokket. Fortsette å spreie og gnu litt grann. Så skal vi spyle litt over de flekkene igjen, og så skal vi bare la alt sammen stå og tørke. Og så skal vi se hvordan det ser ut når alt helt tørt. Ja, så rett og slett en fordel å vaske motorrommet med en APC. Ja, fordi som sagt, vi for det første så jobber vi mye mer renslig i forhold til miljøet. Ja. Vi slipper alt dette med avløp av petrokjemi, men også fordi det enklere å gjøre seg helt ferdig, fordi det vannfortynnbart. Ja. Så skal vi spyle av det litt, og så skal vi la alt sammen stå og tørke, og så skal vi se hvordan det ser ut når det tørt. Ja. Likte du denne videoen, så klikk liker på videoen nedenfor. Husk å abonnere på YouTube-kanalen vår for å få med deg mer gode tips om hvordan du tar vare på nettopp din bil. Husk også å klikke bjella på YouTube for å få varsel om når vi legger ut nye videoer. Husk å følge oss på alle andre sosiale medier som Facebook, Instagram, Snapchat og også TikTok. Vi ses, ha en god dag!